Å be kan være et strev. Ber jeg nok? Ber jeg riktig? Når Jesus lærer disiplene å be, så sier han at dere har en far som vet hva dere trenger, før dere ber om det. Det burde jo bety at bønn er noe vi kan hvile i. Allikevel kan vi kjenne på at vi ikke strekker til, og at vi ender opp med å skippe bønn helt. En gammel bønnepraksis som kan hjelpe med å la bønnen være noe du hviler i, er det som kalles Jesusbønn, eller pustebønn. Det er enkle bønner som du gjentar i løpet av dagen, for eksempel Herre Jesus Kristus, forbarm deg. Det kan også være andre bibelord som er til hjelp i møte med hverdagen, som Herren er min hyrde. Det kombineres ofte med å puste inn og ut, derav pustebønn. Så finn en enkel bønn du kan be, og be den gjennom neste dagene. La bønnen gå fra hodet til hjertet. Det handler ikke om prestasjon, men andre om nærvær. Etter hvert er det godt mulig at du ber av deg selv, og bønnen bærer deg gjennom dagen. Må Guds livgivende fred være med deg.